Alla går, gutt. Skal vi se, jeg må bare koble til chatbotten der. Da kan jeg starte. Ok, det er normalt når jeg går inn der. Det er typisk. Forz. Åh, jeg er trøtt. Risk, du har det. Null en. Oi. Ja, da stemte jo det. Det var ikke den... Vart. S. M. Vis. Uard. Ja, men det var ikke sånn han så ut i stad. Da ble det 0-2-er også. Jeg gikk på vesten her, det var... Ja. Det var annerledes, liksom. Ja, da bytter du... Det er samme kar, da må du bytte tekstur. Ah. Hvor er det, da? Det er jo... Det her, er det ikke det? Det er opp. 0-2-er, da. Ja, så bra. Jeg vet jo hvor du konfigger pennen din. Ja, men... Ja, men... Wardrobe. Jeg er inne på wardrobe. Jeg er også torso. Eller torso, da, som det er så fint etter. Åja, stemmer det. Sånn, også head. Jeg greier ikke å være en sånn gammel fyr. Head. Jeg greier den bare å være. Nå er det egentlig. Silent alarm? Ja da, sikkert. Men jeg må bare... gjøre meg klar. Jeg har fått silent alarm. Ja, faen. Jeg glemte en ting. Sånn. Halla, Storm Place. Hva skjer? Oi, fikk jeg... Vent da faen, jeg kan ikke se... jeg må jo kunne få se litt hvordan det ser ut. Sånn. Silent alarm, hvor er det? Der, for faen. Hva slags bil er det? Ja, hva slags bil er det? Det er en Ford. Stemmer den. Den er kul, den er svær og fin. Kan ta skikkelig pit-manøvre. Jeg vet ikke, den... Jeg tror vekta på den er satt til å være 1700 kilo. Hva jævlig. Ja, den har litt handlinger på den, er ikke helt optimalen. Er det noen suspicious her, ja? Ja. Det er det. Det er den bilen der. Den er suspicious. Med mannen sittende i. Vi får snakke med han.
Hello, mister. Får bare ta en paycheck på bilen for å se hva som kommer tilbake. Den er fin, ja. Ja, ikke sant? Hei, du, bro, bro, bro. Hva skjer? 7-8, Robert, King, 9-3-5, a traffic violation. Oi, oi, au, au. Å ja, han stikker av. Han stikker av. Proceed with caution. God damn it. Oh, shit. Og den trege bilen min, da. Å, oh, god damn it. Jeg hater at de begge to kommer opp, sånn. Local patrol. Gjerne to av deg. Det er sånn at man blir hjelp når du får. Man får litt av dem. Hæ? Det er bare sånn at to... to bevepna, eller en bevepna i hårene. Ja, hvorfor har du ikke slått oppe å si, eller vanligvis på rett og backup? Jeg vet ikke. Jeg har bare gjort det, liksom. Det hadde vært jævlig fint med en pit-manøver her, da. Ja, bakke, har vi klare til en... Får vi lov til å ta en pit-manøver? Over? Nå er du... Ja, det er... Så lenge trafikkbildet tilsier så, så er det bare å kjøre på. Han er mottatt, da gjør vi det nå. Å, kom igjen! Kom igjen! Faen, ass, den er tung, den andre bilen der også. Kom igjen, her! Her, perfekt! Å! Kom igjen! Kom igjen! Oi, den var tung, ass! Det var ikke så enkelt. Jeg klarer å dytte meg til og med den. Rett inn i siden, kom igjen. Oi, oi! Åh, shit! Ah, fuck! Ups! Oi, hjelp! Ikke se... Det der så du ikke. Se på streamen nå. Nei, jeg holder på. Der, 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 der. Hva faen gjør du langt ut i skjermen? Jeg vet ikke, jeg... faen, det var vanskelig å stoppe den dritten her, ass. Men jeg har en plan. Ta roadblock support, sånn burde... Funker det? For det var en gang jeg gjorde det, så krasjet spillet mitt. Nei, det funker det. Det var spikes for det fungerer her. Ok, vi prøver en spike strip, da. Oi, han svinger inn her. Ok, vi får vente litt med det. Å, kom igjen da! Hvorfor skal det være så jævlig vanskelig å stoppe han jævelen? Ah! Der! Endelig! Han er kanskje ikke stor nå. Ut av bilen, you motherfucker! Nå er du død. Nice. Ok. What are you doing? Det trenger jeg ikke svare på. Nei, vel, ok, greit. Har du noe på deg da, brysjen? Han har bananer. Jeg vet ikke hvorfor det er morsomt. Første som kommer opp liksom bare bananer. Noe smykker i en pose og et ID-kort. Det er ikke bra, mister. Det er noe mer å ta på deg. Oi, politimannen foran her ble borte han. Å, der står han der. Ok, får se hva som er på deg da, mister. Han har suspendet førerkort. Ok.
Han ikke har førerkort, nei. Mangler førerkort, ja. Bruker mobiltelefon. Utilstrekkelig sikret last har han også fått. Ok. Ja, men jeg trenger vel ikke noe mer fra han sånn egentlig. Skal jeg bare sjekke... Sjekke bilen. Toolkit. Oi, her var det engelsk. Det var rart. Men ok. Det var ikke det jeg skulle. Arrestrapport. Han har... Vi får begynne med det her. Han har... Unngå stans av kontroll. Han har inndratt førerkort. Han har besittelse av falsk ID. Og besittelse av innbrudsverktøy. Og han har... Hva blir det? Tyveri, grovtyveri, ran. Er vel ikke akkurat ran? Grovtyveri, det vil jeg... Tyveri, grovt... Jeg vil si grovtyveri. Vi sier det, vi. Sånn. Oi, oi, oi. Hvor mye kunne jeg ta på deg, mister? Dere tar han, ja. Nice. Bra, gutta. Ok, dere kan dra hjem. Eller tilbake til patrullet, mener jeg. Samme kan du. Når blir pakken sluppet? Er det lenge til? Nei, det er ikke å halve Kjell Bekk. Pakken blir nok lagt ut... Ja, vi kan vel si i dag, kan vi ikke si det, Bakke? Ja, det er definitivt sånn. Det er litt vanskelig å høre, siden det regner og det er sirener i bakgrunnen og alt mulig. Og det jeg skal gjøre nå er wash og repair. Oi, hvorfor skal jeg liksom dra dit? Nei, jeg er jo ikke ferdig med det. You collected all of the available evidence. Ah, så det var evidence. Man kan kjøre en annen bil. Ja, men nå har jeg akkurat satt meg i denne bilen her. Jeg kan bytte bil etterpå. Det kan jeg nok. Men akkurat nå har jeg lyst til å kjøre litt... litt grann av denne her. Nok bytte bil... bytte bil etterpå. Stone Vehicle Tracker? Nei, det er ikke akkurat så jævlig morsomt. Den fløy da. Hæ? Nei, vi må fikse... ...en greie. Men Stormplace, hvilken bil vil du se jeg kjøre da? Bare velge, virker det sånn? Hæ? Virker man veldig til å kjøre den på det veldig. Nei, transporten med meg, tror jeg. Hvordan er egentlig kvaliteten på streamen? Den er helt grei. Overturned bus? I helvete. Hvor er det? Er det veldig langt? Det er veldig langt. Det var veldig langt. Da tar jeg teleporter, ass. Å, hena. Jeg gidder faen ikke å kjøre helt dit. Hva er det dritig?
overturn buss, det høres kult ut da. Ja, derfor jeg tok den. Skal bare ikke kjøre så jævlig langt. Ja, flytter det da, ser dere ikke blålys? Forbanna idioter. Grivotere på grunn, det er jo er ikke bra da. Hæ? Grivotere på grunn. Nei, men det var langt. Og det er en overturned buss, det betyr at jeg må komme hit kjapt. Oi, se her du! Please report to your supervisor. Hallo, jeg er supervisoren her. Det er jeg som er innsatsleder. Hva faen er det for noe bullshit? Å, det er Amarokken også. Han skinna den i dag, akkurat i stad faktisk. Er du supervisoren min? Du er ikke innsatsleder engang, jo. Oh, bullshit. What happened here? Ja, buss took the corner too fast and overturned. Ja, ja, det blir ikke noe... Was anyone injured in the crash? Doesn't look like anyone was on the bus, except the driver. He's being et eller annet. What do you need me to do? Sikkert ikke en jævla dritt. Investigate the scene and see if an arrest is required. If so, please do so. Hvorfor skal en arrest bli required, liksom? Skal det liksom være korrupsjon av bussene? Se bussen din som du har laget bakke, den er på huet. Jeg ser det. Med norske flagger som fortsatt står oppe. Ja. Og Aker Brygge, dit skulle den. Hello, can you tell me what happened there? Nå blir vi veldig våt her, gutta. I was driving down the road and had to sverve et eller annet. I don't see another vehicle here. They took off after we crashed. Ah, ok. Ok, just a few more questions. Have you had anything to drink today? Nah, bitch. I had one beer earlier. Oh, herregud. That's all the questions I have. Determine if the driver should be arrested or let go. If you do not want to arrest the driver, please press the end. Ja, men hva med den bilen som stakk av da? Må jeg prøve å finne den. Ja, det er alt å prøve den der, altså. Ja, men jeg må jo først... Hallo? Der. Da har breathalyzer på den, da. Den er jo så, er jo ikke det hele tiden, bra. Jeg har ikke noe ingen promille på seg. Jeg kan ta... Fireknapp, den her, walk and turn for eksempel. Ta noen flere tester. Hvilken PC har du? Den er bygget selv i konfirmasjonen min, så den er sånn 4-5 år gammel. Nei, den er 5 år gammel den. Men det er litt nyere grafikkort på røm. Det er vel en GTX 9... Et eller annet. 70. Ja. Thanks. Altså, han er ikke... Han er ikke på noen ting. Ja, men da tar vi en, da. Oi! Han ble borte. Bortsett fra, vent litt, det er en ting jeg vil bare sjekke. Jeg vil bare sjekke ID-en hans. Nei, ja, så finner hun den også. Han er en god gutt, han her. Ok, mister, da kan du gå videre. Da stikker vi opp hit igjen.
For der nede gidder ikke jeg være. Jeg er så lei i byen. Halla, Snips! Snipsen! Halla! Østby også. Kan du bli delt, da? Jeg har ikke sånn egen call-out for Delta akkurat heller. Oi, skip flames detected 4 minutes ago. Ja, ja. Det er sikkert bra. Hva gjør du, Mr. Bakke? Det gjør vi fikse med Discord-opplegg, egentlig. Ok, han maser veldig om den der transporteren. Hva er den transporteren heter nå? Polistre. Polistre, stemmer. Ok. Jeg liker bussen tilbake. Den trenger en wash. Han har jo vinduene nede når det regner. Det er jo ikke... Det går bra. Det går bedre. Nei, han der kjørte egentlig ganske fort da. Den vi klarer å ta en måling på han. Jeg må stå stille. Oi! Halla, gamertid! Oi, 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 han kjørte fort. Oi, oi, oi. Jeg tar, klarer nesten ikke å ta den igjen, hva da? Nå kom den der andre bilen på siden, da. Ah, Anna! Jeg får ikke ta trafikkstoppen. Nei, jeg kommer til å krasje. Kjørt over et eller annet. Å, herregud. Ok, nå, det her er nok. Det her er nok. Du. Nei. Jævla kjæring. Skal jeg bare... Suspect's license plate. 82 Sam Henry John 688. A possible stolen vehicle. Pursuit.
proceed with caution. Okay. Kan du bruke facecam? Tror du kanskje ikke det? En liten pose med piller. Da vil jeg gjerne vite hva slags piller det er. Valium. Det får vi se på. Jeg har lov til å teste den her. Fikk jeg... Ja, jeg fikk jo. Arrest warrant, ja. For besittelse av heroin. Se, se, der kom det faen igjen. Opprunnussen, nussen. Og liksom, hva faen? Ja. Opprunnussen, nussen. Ja, det er også noe å ha. For øvrig. You're fucking shit! Åh, hun tok med seg bilen, ja. Perfekt. Da stikker jeg. Få sette opp noen sperrebånd her rundt bilen. Bevis. Mhm. Skal jeg sette opp sperrebånd der? Altså, nå har jeg... Nå har jeg... Altså, crime scene er borte nå, holdt jeg på å si, da. Jeg kan godt sette opp sperrebånd. Kan du gjøre det, for gøy. Da de andre også kan se det. Bilen er gøst. Det var her. Jeg kan sette på en stolpe her. Kanskje. Kan jeg få det veldig langt, liksom? Ja, men da svarer jeg med. Hæ? Nå får jeg ta den litt kort, da. Det er litt gøy å gjøre det, da. Sånn! Det blåser bare veldig. Thank you.
Men jeg lurer på om det skal være en kulten grei for det, eller noe? Ja, det burde være litt strammere, ass. Da kommer toget til bakke. Bytoget. Der er posten, da. Trykk på left, control, G. Ja, nå er jo du langt på. Nei, men med en gang du sa det, så stoppet jeg. Left, control, G. Ja, det tror jeg du skal få på meny. Ja, men nå kommer... Det kommer noe annet over. Tape placement attached to vehicles, den stod på false, den kan den stå på true da, såklart. Magnus Dev skriver, hei, jeg får ikke en blålys på Viton. Spørsmål ikke på Viton egentlig. For det der er en bil, åja, det var det ja. Er der nede? Nei, ass. Det greier ikke. Du sjangler, eller? Der skal vi ta en trafikkstopp på. Target vehicle license plate 2-6 Henry William Ectorite 9-3-3 a traffic violation. Proceed with caution. Apropos det, jeg må sjekke court casen for Elisabeth. Hun fikk veldig mye, ja. Stor trafikk på den der Vibanen, kanskje de er i rute i dag? For en gang skyld. Wow, så fin parkering på deg! Den blir ganske heftig da, altså. What? Du gadd ikke å stikke litt lengre, liksom? Kom igjen. Kjør litt lengre inn. Nei, klarer du å bitte litt til, eller? Kjør rett ved den steinen der, du. Ja da, greit. Du får det som du vil. Vil du ha et jakke? Sånn over huet også. Jakke over huet? Ja. Altså, når det kommer til å snø og regner så mye, liksom. Sånn jakke-jakke, liksom. Med hette. Ah, ja, sånn er det. Riktig, riktig. Ja, men det er jo pes. Har du drikt noe? Ja, want some too? Nei, jeg trenger ikke det, gutt. Giflum! Har du førekort? Takk skal du ha. Han har expired license, ja. For nesten et år siden. Han har fått bot før for bruk av mobiltelefon, og at han har manglet kjennemerke. Og nå så er vel bilen...
Valid, valid, ja. Ok. Du har expired license. Ok, mister. Jeg må inn her igjen. Nei, vent. Det lukta litt alkohol av deg. Kan du komme ut, please? Ja, ikke sant. Mister. Jeg vil ta en liten sånn walk and turn. Kan du gjøre det her sånn foran meg? Hopp over døra di, du. Han har bruset han. Nei, jeg vet ikke om jeg trenger banner, alla nordmann. Jeg ikke gå lenger frem av nå, da. Han der så helt på trynet ut, da. Ja. Har en breathalyzer på han. Se hvor mye han har drukket. Det er bare det du slok på, eller? På en hundepatrull til søkeren i bilen, synes jeg. 0,242, ja. Han er over grensa. På en hundepatrull til søkeren i bilen, så han får mulig. Er det her det, eller? Eller inne på ultimate backup? Ja, men da må du tro du må sitte i bilen, sånn. Ja. Han går vel ikke noe sted, han nå. Ja, han kommer ikke opp. Jeg tror man bruker den der... Den der, jeg vet ikke å si... Police radio. Ja. Nei, han kommer ikke opp der, eller? Ja, kanskje han må sitte i bilen, han sa. Jeg har satt i bilen. Men han? Ja, han. Ja, kanskje det. Jeg skal sjekke om de kommer på tiden ut der. Hva skal den gå? Se, da skal jeg bare sjekke ransaket der litt, ja. En liten drone, da hadde han. Hva synes du jeg burde gjøre med han da? Arresterer han, ja. Abdul! Heter han. Føring på hvilket tilstand. Du leder han der, Abdul. Ja, han heter. Føring på hvilket tilstand, det var vel så å si bare det han hadde. Men vi får bare søke gjennom bilen hans i, da. Resept og et mastercard. Oi! Ble det finere vær, gitt. Slutt å regne utenfor her, da, tenker jeg. Ja, for det skulle ikke bare... Nå skal du ikke regne før i kveld. Regne her nå. Vent litt, før han stikker så vil jeg faktisk se hvor mye han fikk på seg. Indre at førerførelse ble not guilty, ja vel. Før han på hvilken tilstand så fikk han 9.962 kroner i bot. Og mistet førerkortet i 28 måneder. Ja. Det var det han fikk.
Han hadde jo mistet førerkortet allerede da. Eller egentlig ikke mistet, men expired. Å nei, når det regner så ble det sånn der... Blinker litt sort rundt og sånt. Jeg vil ha regn tilbake. Hva skjer med den bilen rett foran her da? Oi, der var det en stein. Skjøtte jeg rett i steinen. Ja, da begynner han. Ah, ja, han har jo fucka bil da. Nei, stopp! Stopp da! I steinen da. Stopp da! Han kjører bare rett frem! De går an å bli! Stopp! Oi, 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 oi! Han er helt tulling jo! Dude, nå må du stoppe altså! Ok, du er jo i hvert fall helt på trynet da! Dø! Dø, mister! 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 Faens tulling, ass. Bro, du må roene, ass. Nei! Hva gjør jeg nå? Har jeg petta? Ja, ja. Jo, bra. Lommekniv og maske og flere til førekort. Oi. Det er jo ikke bra. Det har jo ikke du lov til å ha. Og han har arrest warrant, ja. Han er etterlyst for medvirkning til selvmord. Medvirkning til selvmord? Mhm. Det er ganske... Det er ulovlig, det. Hvorfor nå oppmuntrer han person, da? Ok. Det blir du arrestert for, i hvert fall. I tillegg... Så, vent da, før jeg gjør det. Så vil jeg gjerne vite om du har drukket, for du kjørte som en idiot. Thanks. Det hadde han. Men han gikk over grensa da. Men du har fortsatt drukket. Uvaksen kjøring er det i hvert fall. Og etterlyst. Nå skal jeg bare sjekke bilen. Å, herregud, hva står det der? Essen bes gus gusen es beses? Jeg hadde han på seg. Ja, det var noe sånn. Oi, og så har han til og med et bilde av deg hvor du setter deg inn i ditt personlige kjøretøy. Da bildet av innsatslederen. Hvor fikk du det fra? Motherfucker. Hadde tenkt til å medvirke meg til selvmord, eller? En SMP-sukkes.
Liksom, hva faen er det for noe? Ikke du gjennom filmen din i sted? Jo, det står ikke noe sånt. Kan veldig godt huske på å si, jeg ser ikke så mye feil, jeg. Jeg så bare sånn, hva er det her for noe? Oi, oi, oi. How you doing? Loser. Flatbed, backup needed on Panorama Drive. Oi! Her stikker jeg. Fuck det her. Ingen... jeg vil bare sjekke hva han fikk på seg. Eller hva dommen ble. Han ble not guilty på kjøring på påvirket tilstand. Den er OK. Uaktuell kjøring fikk han 3188 kroner i bot. License suspended i 17 måneder. For etterlysningen av medvirkning til selvmord fikk han 8000 kroner i bot. Pluss ett år i fengsel. Det virker ganske greit. Jeg er fornøyd med det. Vektorutstyr til den ekte jobben din. Det stemmer, Opax. Sorry for at jeg ikke så det tidligere, men det stemmer. Skal dit i morgen natt til lørdagen. Kan jeg og en kompis spille SP, det er ferdig sammen. Kan jeg og en kompis spille LSPDF sammen? Nei, det går ikke. Da må man bruke 5M. Tror det skal være mulig å ha en eller annen slags LSPDF-pluggen til 5M, men den er vel jævlig utdatert. Oi! Det er noe som punkterte. Hva var den der traktoren der, tenker jeg? Oi. Hva skjer med Discord-lyden da? Det høres ut som en sånn der... Ja. Nei, bare du skal da, mister. Du, nå får du stoppe, altså. Herregud. Folk kan jo ikke kjøre i den byen her. Just det, Mike. Hei. Hallo. Hei. Hei. Giflom! Giflom. Henry Goodman heter han da. Ok, Henry. Du har fartsets på andre eiendom, ja. Du har fartsovertredelse og offentlig urinering. Gammel i grisen. 37 år gammel da. Ok. Traktoren din da. Den har ikke forsikring. Så kan ikke du kjøre på veien, mister? Du kan i hvert fall ikke kjøre den traktoren her videre. Det får du ikke lov til. Herregud. Hva gjør med deg, egentlig? Du kan stå der i hvert fall. Mens jeg lager en bot til deg. Så ofte jeg lager bot, bare arresterer folk. Så nå er du heldig. Du har... bruk av kjøretøy. Her har du... Her har jeg rus på hvilket tilstand. Er det noe her egentlig? Nei. Er det mutasjonsrelatert kanskje?
Da velger vi ikke EU-kontrollert. Kjøreutstyr. Ikke kjø... Der er den, vet du. Ikke kjørebar motorvogn. Da kan vi fjerne... den. Vi kjører bare motorvogn. To sek. Ja. Sånn. Fikk du den to ganger? Det var jo ikke meningen. Ja, ja. Ok, mister. George, oops. Tok jeg deg på feil person nå, eller? Oops. Jeg tok det på feil person. Jeg mente å ta det på han her. God damn it. Den skal det være. Tok det på feil person, ja. Jeg tok boten på feil person. Nei, nå bare. Left control page down. Left control page down. Sånn. Nå gjenta det. Boten, vær så god. Og den bilen her, den får du ikke lov til å kjøre videre. Så der... blir det tow. Hæ? Dismiss on foot, da. Ja, ja, det skal jeg gjøre. Og du, mister. Dismiss ped on foot. Vær så god. Nå går vi videre. Faen, nå Discord surrer på lyden. Å herregud, nå ble det kaos. Alla GX. Også min egen fanvesøren er også å legge alle filer om norske fribilder og alt som å spille med kompisen min da. Det kan du ja. Nei, altså, jeg må lese chatten litt, her, ja. Funker jo ikke. Ta selv den der jævla Passaten da, på motorveien, og så tar du natterstyr og kjører på motorveien, for det er egentlig jævlig fett. Grafikkmessig. Ja. Den der sivile B6'en. Hva heter den da? FBI, tror jeg. Ja. Han kan ha innsatslederuniform da. Jeg kan bruke... ikke den da. Å herregud, den trenger en wash hvertfall. Sånn. Går den å bytte farge på, bare sånn, innenfor. Ja, skal jeg gjøre det? Det er veldig grua selv. Du setter på natt da, eller? Ja, det er det. Robin Salte, tusen takk for donasjonen for 25 kroner. Det var hyggelig. Det var hyggelig, det setter jeg pris på. Natt.
stikker vi til motorvei. Civilian shot? Må vi ta. Witness saw victim was shot on point blank range, possibly dead. Ja, det blir ambulanse og sperret der, da. Ja. Å, se på motorveien, da. Å, den er så nydelig. Med alle de lys, da. Hvor er du, dame? Hvor er det det har skjedd? Tror du jeg fant det? Nei. Hva faen er det da? Faen, du har plaget av det svarte greiene fortsatt, da. Ja. Hva har du gjort? Ja, ingenting. Det er bare enkelte tidsperioder og sånt. Der er det, vet du. Der er en død person, vet du, i lufta. I lufta? Ja, tydeligvis. Hello, are you the caller? Yes, sir, I'm so scared. Please explain to me about what happened. Just arrived from the grocery and I saw a girl shot my neighbor. Noticed something from the shooter. She drove away with a red car and I noted the plate number. Very good, I will find a suspect based on your info. Things. Ja, ja, men først må vi tenke på den dæve personen her, da. Få en ambulanse ut. Sett opp sperret der, Brent. Gjør et skikkelig oppdrag, da. Få det, du blir skikkelig reelt. Ja. Da, nå kommer ambulansen. Ups, det var feil knapp. Sånn. Vi skal sperreteipen være enda. Vi starter fra bygningen her, da. Det er så ikke bra ut. Jeg må ha noe mellom. Jeg hater når dette skjer. Tape. Remove last. Ok. Den deva var... Han fyren deva var i hvert fall. Sånn. Litt bedre ut i hvert fall. Sånn vet du. Ok, den er dev. Search the body. Halla, Elias. En uåpnet flaske med øl, flere bokser med ammunisjon, flere bilder av... Av jenter, skal det sikkert være. Som dusjer. Jeg vet det skal... Det er ordrett. Det skal være ordrett. Det er søppelagt. Det er jo ikke bra. Ok, da må vi... Koroner. Begravesbrå. Stemmer det at du lå ikke inn den bilen, da? Hæ?
Det er en bil du klarer til denne sentra til deg i dag. Er det en annen begravelsesbyrå? Nei, det er sånn typ krimteknikkerbyrå. Jævlig ofte det toget kommer. Ja, ruten. Kanskje vi er i rute da, som sagt. Det går ofte. Der kommer de der, løpende. Skjønner ikke hvor det er da. Jeg må i hvert fall kjøre til hans, hun som drepte kjæringa, så det får jeg gjøre nå. Der parkerte de da, midt i veien. Oi, oi, oi. Han var lenge siden. Ja, nå skal vi ta av, vet du. Stygge kjæringa. Han drepte naboen hans. Sperreteip der og greier. Det er litt kult med sperreteip da. Ikke sant? Ja da. Vel det. Det var mindre kult om det ikke hadde vært sperreteip. Er det han da, tydeligvis? Det er som eier bilen, i hvert fall. Hallo, mister! Hello, I'm looking for the owner of a red bil. Yes, that's my car, but my sister just borrowed a few hours ago. You know where she is going? No, I'm sorry. Why are you asking, by the way? There's a murder, and the witness saw the suspect leave with your car. Er det lurt å si til han da? I asked her to flee, so you picked- Der kom han med pistola, vet du. Faen, hvor mange skudd skal du tåle, mister? Kom igjen, ikke gjør noe dumt nå. Faen, jeg brukte et helt magasin i deg, jo! Satan i helvete! Ja, nå må jeg drive med han her, da. Jeg må ha ny ambulanse. Ambulanse, please. Der tog han fram våpenet sitt, ja. Hva er det du ler av? Nei, jeg ler av han karen, som du har puttet bak hullet i. Ja, fy faen, han tålte, ass! Å, satan, han tålte mye. Det var for et oppdrag som varer litt lenger, for nå er det to mord som har skjedd, holdt jeg på å si. CPR is failed. Ja, da får jeg få begravelsesbyrået hit da. Ja, Norwegian Gamer skrev, skulle godt an at politiradioen ble norsk. Vi har tenkt på at vi bare, ja, det er mottatt oss to liksom. Jeg er faktisk bare, ja, det er mottatt, vi setter kurs. Ja, det hadde vært litt moro da. Ja, så vi har tenkt på det. Ok, nå er begravelsesbyrået på vei, så nå får jeg bare gjøre sånn på de spawn med en gang, og så stikker jeg. Åh, hun har stikket langt, hun.
Men det er tiltak. Ja, det er jævlig mange lydfiler. Ja, det, er... det er helt sykt, så jeg tror ikke vi skal gjøre det. Nei, det er ikke akkurat det første som står på listen. Nei, det er ikke prioriteten, for å si det sånn. Og da blir det i hvert fall kun for memes, liksom. Men jeg må ikke... Jenta! Kan du jenta over? Ja, men den går jo ikke an å respondere på den, altså. Altså, skulle den lydfløen vært litt lengre? Jeg hørte ingenting, jeg. Ja, jeg skjønte ikke dritt av hva du sa nå, men det er mottatt. Ja, det har vært så moro. Der er den bilen der. Åh, stopp før det der lysgreiene der, da. Nei, altså, du kan mye lengre foran. Du kan ikke stå midt i veien. Hva er det nå, da? Nei, jeg hører jo det YouTube-greiene kommer i delay, men jeg hører det om den, så hører jeg alt skjer, da er jeg lame. Ja. Det er jo helt hysterisk. På en måte, det er mer... Du, da skal du ha et call på UH på den kjæringen her, hvis det har vært en skytbil. Ja, her skal du ha vi backup, ass. Du vet nok, hvis det... På Ultimate Backup? Ja. Trafikkstopp, ja. Panseret bil, eller bare utrykningsenheten? Nei, nei, panseret. Nå skal du tas. Du skal tas. Du må jo prøve å skyte deg, da, så jeg ville hatt litt backup, for å si det sånn. Ja, jeg bare holder den klar, jeg. Litt irriterende med når de blinker, så blir det mye mørkere og sånt shit. Får bare leve med. Men du gjør en fantastisk jobb, er egentlig en av de beste norske RP-kanalene. Ja. Ah. Hun skal tas! Ja, hun skal tas! Det skal jo, altså, fint i helvete. Er dette 5M? Nei, nei, nei. Dette er LSB derfor. Kommer ikke denne bilen, eller? Nei, du har jo gjort slik at det tar 100 år før du kommer, da. Ja, men så popper opp en blipp uansett, da. Prøv igjen. Nå fjerner den der. Eller så tar du den vanlige, det skal komme en blipp, skjønner du. Eller så kan du ta Delta. Sending a backup unit to your location. Please wait. Så det er en blipp. Det gjør som at de sendes her nede fra, liksom. Nei. Hallo, Maria. Ja, det her tok tid, altså. Det ser jo ikke ut som at den kommer. Skal jeg prøve uten panserabil, da? Ja, bare ta Delta, da kan et eller annet må komme. Ja. Ok, den kommer i hvert fall. Den som ikke er panseret, tydeligvis. Ok. Ja, for det er sånne smutthull, skjønner du, på noen steder i GTA, hvor backup noen ting ikke klarer å komme. Det er litt irriterende. Sånne zone-greier og koordinater og pisse, og ikke jeg driver og surre masse. Ok, der kommer de.
X5. Der kommer du ut, vet du. Ok, dame. Kom ut. Enn over ue. Du hadde trengt å stikke av dette. Så bra. Åja, hva var vitsen med det, ja? Hun var jo nede, jo. Det var veldig unødvendig å tase hun. Bare kun for pure F, liksom. Nei, hallo, du trenger ikke å tase hun. Du, hun er nede, hva er det du driver med? Mister, slutt! Hun bare fortsette å tase hun. Så jævlig bra. Hallo, vi kommer ingen vei med det her når han bare fortsetter å tase. Åja, du drepte henne, du! Han drepte henne! Med taser? Ja! Vel, vel! Ok! Ambulanse igjen, da! Ah, du er som konflikt. The ambulance unit is cancelled. Hva med lege, da? Ut i helvete. Jævla UH-s. Så her da. Jeg tok lege. Jeg skulle tatt... Så her kommer brandvesenet i X5. Hæ? Jeg tok øye. Å herregud, skjønner du ikke at det står en bil foran deg, eller? Skal jeg flytte bilen, kanskje? Faens tulling, ass. Stranded boater? Hva faen er det, der ute? Det har jeg lyst til å prøve. The Coast Guard has provided a boat for you to use it to rescue operation. Please pick it up and it will stand the boater. Press Y when you have found the boater. Ja, men det er litt kult da. Vent nå. Hva er det du trykker? Hva er det du tok på for når brandvesenet kom med X-Men? Hva er det du tok på da? Ultimate Backup, Code 3, og så lege. Lege? Okay. Lege. Du kan i hvert fall stikke. Fuck deg, UH. Trenger ikke deg her. Ok, nå må jeg stikke den der båtgreia. Men jeg gidder ikke å kjøre hele veien. Jo, jeg vil kjøre litt på motorveien. Det er så jævla fint om natta. Jeg digger motorveien om natta. Det er liksom, det er mye lys og...
Hvordan går det med livet ellers? Mye jobb. MV kom jo ut i... Er det i natt? Ja, det er i natt. Og det skal jeg game i natt. Jeg kommer ut, ut klokka 3 i natt. Men jeg må sove før det da. Så jeg må legge meg etter streamen der, som jeg legger meg. Slik at jeg kan... Ups. Slik at jeg kan stå opp... når det kommer ut, slik at jeg kan spille det over natta. Og så må jeg legge meg igjen på morgenen igjen, på fredagen. Fordi jeg skal på jobb natt til lørdag. Så liksom, jeg må ha fucka døgnrytme for å komme på jobb og sånt. Det er liksom... noe man må gjøre når man jobber som vekter. Da har du fucka døgnrytme. Etter det her, så må jeg legge meg. Jeg vil egentlig få ut pakka først, da. Når jeg står opp igjen, da er det tid for MVS. Ok, det er i hvert fall en stranda båt. Ups. Vent litt, jeg må bare... Hvor jeg jobber... det heter VAS, Vektor og Alarmservice. Så da skal jeg på en pub, 18-årsgrensepub. Hvor er den båten da? Den er der borte. Skulle hatt brukt politibåt, vet du. Ja, tusen takk, Norwegian Gamers. Oi, det er veldig tåkete ute. Alla! Supermini! Supermini! Herregud, det her var langt ut. Å, jeg kan fly. Ok, nå begynner vi å nærme oss. Der er båten der borte. Alla! Du har stranda! Hva faen vil du at jeg skal gjøre med det egentlig? Hva faen skulle... Jeg skal y, ja. Transporting back to land? Å, ja, sånn, ja. Transport the boat back to land. Press end when you arrive on land. Går det bra med deg? Det var ganske tøft med politibåt. Faen, gjør du ute på havet så... så sent? Thank you.
Altså, er ikke du trøtt, Bakke? Nei, nei, nei. Er du gøy? Er du ikke? Nei, egentlig gøy. Jeg har drikket to kopp kaffe, altså. Så... Jeg har tatt energidrikk, liksom, men det hjelper jo ikke. Jeg kan fikse ulti på det, men jeg kan bare finne en... template på en del, så kan jeg ordne det. Ok, sånn. Nå har vi jo vel land her. Hva var det jeg skulle end? Skulle jeg vel trykke på når jeg er på det? Der, ja. Hva du driver med? Sånn, ja. Nice. Du, bro. Du. Vent litt, du. Ei. Bare vent. Jeg vil at du skal ha ambulanse. Du! To sek. Kom igjen da! Kan du stoppe, eller? Jeg vil bare at du skal ha ambulanse. Ok, vi glemmer at jeg... Hallo, jeg prøver å trykke på E sånn at jeg får stoppa deg. Nei, vet du hva? Jeg driter i det. Videoen din har blitt sett totalt 418.591 ganger. Damn, så her. Det er kult da. Det er tøft. Han døde. Ja, faen, hadde ikke jeg bilen min her, da? Faen ble den av? Ja. Ja. Vil dere at jeg skal fortsette? Hvis nei, så hadde holdt dem seg med, men hvis ja, så hvor og hvilken bil? Du skal ikke tese en våt person. Nei, men jeg ville bare at han skulle stoppe, slik at jeg kunne prøve å... Prøve å få stoppe han, slik at jeg kan få en ambulanse til han. Men ja, jeg skal jo ikke det. Jeg skal fortsette, ok, men... Hva skal jeg gjøre? Hvor burde jeg være? Og hva spil? BMW X5, ok. Det er godt. Ta en BMW X-Pen. BMW X5, mener jeg. X-Pen? Hvor skal jeg være da? Det kan godt være, jeg kan godt kjøre herfra. Sånn. Jeg vil bare endre time, og så må jeg fjerne den der greia bak. Synke med... Oi. Det er veldig lyst. Det er fin tidspunkt da. Kanskje litt... Litt mørkere, her. Der. Og så må jeg... vehicle option menu. Breakfast over... Ja, der kan jeg ta. Extras... Så må vi fjerne den. Så fin ekstra 8 du hadde på. Ja, jeg tar den jo av. Den er av nå. Du slapp av. Ekstra 8, den er borte.
Men jeg ligger jo faktisk inne da, i spawneren. Mm. Den ligger jo... På en måte når den ligger allerede inne, vet. Jeg hater at det på de backup-greiene der, så blæster de sirene. Så... Blæster de sirene. Slapp av, du kan skru av sirene dine nå, mister! Der ja. Halla, hva skjer? The situation is that they were driving unusually slowly, okay? Start to follow, they freaked out and began to drive, blah blah blah, sometimes a bit off, and this one is quite... Ja da, jeg kan være her som en backup, jeg. Stikk rumpa di litt mer ut, da. Om sirene er i pakka? Ja, jeg mener det. I think I could smell some alcohol. Would you mind just going to check and see what you think? Maybe you could run a breath test on them too. Ja da, det kan jeg gjøre. Hvis du ikke tør å gjøre det selv. Hallo, mister! Kom ut av bilen, du. Oi, du er full, du. Jeg skal ikke åpne bak... Hva skjer? Ok, du er litt full. Men jeg skal ta noen tester på deg. Kan starte med walk and turn. Kan du gjøre det der? Hvordan du får norske uniformer? Du går inn på en link som er nede i beskrivelsen. Eller skriver ut propstegn Discord i chatten eller noe sånt. Så... så får du en link til en modpakke, som er alt jeg bruker her sånn. Eller den er ikke, altså den er ikke releaset enda, men vi skal gjøre det i dag, mest sannsynlig. Ja, vi skal det. Veldig høyest sannsynlig. What's up? Ja, mister. Breathalyzer test. Thanks! Du er over promilla. Det er jo ikke bra. Der vet du, der er min Discord og Team 221. Så går du inn på den som heter Team 221. Hvis den Discord-linken her fortsatt funker da. Den skal gjøre det. Giflom. Yeah, thank you. John. Expired, ja. Uten hjelm og uten forstyrrelse. Du blir nå i hvert fall arrestert for kjøringen påvirket tilstand. Og inndratt førerkort. Ja, sikkert. Da, mister. Hvor blir du arrestert? Oi. Du hadde litt lyst til å dra, du. Nei, nå kommer han til å bare sitte der og blæste den sirena. Ah. Vi får bare bli fort ferdig med det dritet her. En liten pose med sopp. Det må vi legge til. Det må vi legge til. Godkapasittelse. Jeg har ikke lagt det sopp her. Det må jeg gjøre. Å gud av meg. Har jeg tatt Henry Goodman? Nei. Vi må se hva som skjedde med Henry Goodman. Not guilty! No charges! Ja, fuck deg da. Ja, ja. Hva med John da?
han som er her, han fikk inndratt førerkort for 5611 kroner i bot, og mistet lappen i 34 måneder, pluss 30 måneder, og 10 måneder i fengsel. Kjøring på høyt tilstand, så fikk han 9981 kroner i bot, og ja. Nice. Nå stikker jeg. Her gir ikke jeg være. Åh, orker ikke høre på den sirena. Ha det! Jeg skal komme til helvete vekk fra dem. Å nei! Hva skjer det bakke? Fikser noe moro da. Du fikser noe? Fikk litt smått tekstloss, så jeg får se om det er bedre her oppe. Sånn. Men! Jeg vil ikke se sånn her ut. Åh, vent da, han er fin. For å være s... Nei. Sånn. Det heter jo Team Paragraf 221, jo jeg vet det, men det er langt navn å si. Team Paragraf 221, da sier jeg bare Team 221. Gå litt fortere. Kan dere skaffe dere en skinnet politibot i pakka? Da får du spørre Marius Bakke. Han fikser pakka. Ha, ha, ha. Nå var jeg morsom. Ikke sant? Veldig, veldig, veldig. Ja. Oi, herregud, jeg har jo ikke på meg vest. Det må jeg ha. Sånn. Faen, jeg må en veldig kjapp tur på dass. Kan ikke du snakke med de mens jeg er på DASA? Det er egentlig ikke jeg skriver oppdateringsgreier. Men jeg kan sikkert ta en tur innom. Jeg tenkte bare å snakke her, de kan jo høre deg, ikke sant? Jo, jo. Jo, jo. Ja. Da skal jeg kjappe på DASA. Nå, Halle Fredrik, fan, det er lenge siden jeg pratet med. Skjer det, Pedro? Mm.
Halla, Fredrik! Snakka Marius, tenker meg ikke det. Jo, jo, jeg driver og skriver noe, hvordan? Slapp nå av. Jeg slapper av. Slapper du av? Nei, jeg holder tunga rett i munnen, egentlig. Åh, du, den der kjører vel litt fortere enn den egentlig har lov til, eller? Er du gæren? Har du drikt? Nei, ok. Keflon! Keflon! Trekker vi opp huskjæringen her, da. Katie. Hun har ferdelses på andres eiendom. Hun har blitt arrestert for seksuelt overgrep. Og har motstått arrest. Det er jo ikke helt bra. Nei, Marius nevnte navnet mitt bare. Ok. Men, dame. Du kan ikke... Altså, den kan ikke kjøre så fort. Men hva, jeg tror ikke jeg har noe... Det blir jo brudd på veitrafikkloven. Vi sier det vi bare vil. Sånn. Control page down. Nei, control page down, sånn. Vær så god. Ok, men du... Jeg lar deg kjøre videre. Kost deg videre, du. Vaske bilen min nå, ja. Wash. Jeg kan egentlig ta repair også. Det kan være... Ja, det kan være veldig mye GX. Det kan jo være at du har alt for høy settings på OBS, for eksempel, eller Streamlabs, eller hva du bruker. Det kan være veldig mye. Hva faen skulle jeg nå? Jo, jeg skulle sjekke kort. Har jeg tatt han? Han har jeg tatt. Katie. Brud på veitrafikkloven. Hva fikk hun? Hun fikk 2994 kroner i bot. Nice! Kan jeg slette de folka her? Ja, det kan jeg. Trenger ikke alle de her oppe. Jobber du som vekter på grunn av donasjonstingen? Ja, Lasse Banan. Jeg jobber som vekter. På uteliv. Det går helt fint, GX. Har ikke penger jeg heller. Jeg får lønn i morgen da. Det verste er at jeg har fått en del bonuser.
Så jeg så på den der lunsjslippen min, som jeg fikk for et par dager siden. I går eller foregår siden nå. Oi. Nå ringer Jørgen. Jeg har ikke svaret han nå. Nei, det gir jeg ikke. Bare orker ikke høre at det ringer. Så ja, hva sa jeg? Jo, jeg sjekket lunsjslippen, og da har jeg fått en del bonuspenger da. Fordi jeg har solgt produkter som, ja, alt mulig sånt da. Med utgående produkter. Men alle de bonusene, de gikk jo rett inn til skatten. Det synes jeg var bullshit, og du, oi, sorry, men du forresten, jeg skal stoppe deg, fordi du stoppet ikke for stoppskiltet. Og that's a bad thing, you know. Du vil ikke at vi skal stå midt i veien her heller. Så vi flytter deg opp hit. Dit flytter vi deg. Eller der. Det funker også. Og så har du ikke kjennemerke bak. For hvis vi skal roleplay litt, så går jeg foran her. Og kjører Volkswagen transporter. Ja. 87 Tom John Ida 407 no 1099. Okay, hey, hey. For why did you run into my vehicle? Nei, altså det var jo min feil. Keflon. Har du Okay, nice. Hva var knappen igjen? Sånn. Jeg sjekker bare opp hun. Hun har manglet førerkort, og hun har kjørt i påbrukt tilstand. Men det er i orden. Den ser fin ut også, ja. Ok. Du vil få filterregler. Ut på vikeplikt. Ja, det er jo ikke akkurat da. Eller blir det det? Det er stoppskilt. Burde jeg ta bruk av kjørtøy og så skiltregler, eller brudd på vikeplikt? Det er begge deler, siden jeg ikke får noe svar. Kjørtøyutstyr. Du mangler kjennemerke. Da tenker vi at den er i orden. Ok. Vær så god. Her er jord. Sånn dings. Ok. Ha det bra. Og så er jeg veldig spent på hva hun fikk. Reveal outcomes. Så der vet du, brud på vikeplikt fikk vi 5509 kroner i bot. Skilteregler 4739 kroner i bot. Jeg skulle kanskje ikke tatt begge to. Det var litt for voldsomt. Mangler kjennemerket fikk vi 1826. Nice. Jeg tok jo på en måte 2 i 1, ikke sant? Så det var litt min feil. Men det går bra. Oi, Erna er klar for å ranne bank med innsats på 1 poeng. Vi får håpe du vinner da. Det er dere. Fortsetter vi vår patrulje, mens Erlend tar og raner en bank. Oi! Plutselig eksploderte dine dekk da. Oi! Bilen din ble litt herpa nå.
ble det mye skilte... Nei, nå ble det for mye trafikkstopp og sånt. Det orker jeg ikke. Å nei, hvorfor trykker jeg... Åh, altså jeg vet jo at det krasjer. Når jeg trykker på den der. Det er så jævla dum, ass. Hva da? Hva skjer? Altså, det har den gjort siden... Dag 1 jeg har hatt LSPDF her. Men når jeg trykker på M, ikke sant? Også police radio. For å force call-out, for eksempel. Men når jeg trykker på police radio, så krasjer spillet. Ja, men da får du introen din opp og sånn, da. Det er kult. Nei, ikke spillet, men LSPDF her, mener jeg. Mm. Det er fortsatt i spillet. Lasse Banan skriver, elsker videoene dine, tusen takk. Jeg får jo bare loade det på nytt, da. Vel, du fikk tilbake det ene poenget. Hvorfor skal du ha 1K til vektorutstyr egentlig? Vel, jeg kjøpte akkurat en stikkvest til 1500. Det er ganske dyrt med vektorutstyr. For eksempel, jeg må kjøpe håndjern, jeg må kjøpe... sånn der arbeidsbelte hvor jeg kan håndjerne i, sånn væske på det beltet som man kan ha håndjern i. Førstehjelpsutstyr som koster 300 kroner, det har jeg kjøpt da. Og liksom, det er egentlig ganske dyrt. Pluss at kurset for å bli, eller for å utdanne seg som vekter, så det bare det koster 25.000. Wish. Jeg skal ikke ha noe Wish-drit, altså nei, GX. Jeg kan ikke ha et jævlig håndjern fra 10 kroner fra Wish. Som går i støkker, ikke sant? Bare du tar på dem. Eller bare du ser på dem. Nei, jeg har ikke kjøpt håndjern enda. Men jeg har ikke et sted å ha håndjern i, ikke sant? Det er det. Jeg må ha det beltet også, den der pungen som den der jævla håndjernet skal være i. Og det koster det, skjønner du. Så jeg må bruke penger for å tjene penger, for å si det sånn. Og jeg tjener ikke så jævla bra som vekter. Så det tar tid før jeg faktisk går i pluss. Altså, så mye drit man får imot seg når man er vekter også, ikke sant? Og så har jeg gått i minus. Som i rosa fluff. Ja, jeg hadde tenkt å faktisk kjøpe et rosa håndjern, da. Spurte om jeg får lov til det, og sjefen min bare, ja, det er en fyr som jobber hos oss som har rosa håndjern. Lager mer Securitas-vektervideoer. Ja, det kan jeg sikkert, men det er ikke så mye sånn call-outs og sånt man kan gjøre. Det er ikke så mye man kan gjøre som vekter i LSP derfor. Det er bare det som er det. Det er en egen plugin for deg. Ja, jeg testet en sånn der vekter-plugin. Men da var det sånn der at du måtte faen meg desarmere en bombe på flyplassen og sånt. Det er litt overgøy, kanskje? Ja, jeg gjorde det, ikke sant? Ja, det er den eneste videoen jeg faktisk har ute. Og så... Han ene vekteren fra... kjøpesenteret her, han så den videoen og bare kom bort til meg og så bare, du aner ikke hvor mange bomber jeg har desarmert her, så det er veldig realistisk. Han bare i dag så har jeg tatt 5 bomber liksom. Nei,
Det kan jeg sikkert, Smeby. Problemet der igjen er at jeg må, da må jeg også finne en call-out for fire department og sånne ting. Så vil jeg gjerne det, ja. Men nå er Elsve derfor oppe å gå igjen, i hvert fall. Lenge siden. Men skal jeg bytte bil, kanskje? Noe sånt som Formula Drift, ja. Oi, Simba! Yo, vi sitter på disk. Bare å joine den samtalen. Vi har ikke her siden du la deg. Da er han ferdig på jobb allerede, han. Ja. Transporter. Jeg kjørte den i stad. Har dere så lyst til å se transporter, altså? Police 3, da. Ok. Jeg hadde litt lyst til å kanskje kjøre hundetjeneste, da. Ja, gjør det. Du har jo bikkje, Olga. Ja. Jo, men jeg tror ikke den er norsk. Ikke? Her ligger den i matpakka, da. Skal sjekke den. Har jeg forset ut, egentlig? Ja. Min er norsk. Ja, det burde jeg også... Ellers så kan du eventuelt ta av vesten, da. Du må ikke være på sånn der vesten, egentlig. Ja, det er sant. Ok, jeg vil være hundetjeneste. Sorry, folkens. Men dere som ville ha den bilen her, nup. Nå vil jeg være hundetjeneste. Hvilken bil er det igjen, da? Det er Sheriff 2. Eller Police 4. Og så er det SMM Chemsec. Eller SMI Chemsec. Den er fin, vet du. Ok. SMY? Ja, det er vel det. Chemsec. Men... Nei, da var det SMM, da. Chemsec. Det var det, vet du. Det her er han. Uten hue. Det skal jeg være. Skal ikke ha hue. Rex, det stemmer. Skal ha Rex. Altså, hallo. Vi må jo ha selveste Rex. Det er jo superviktig. Nå må jeg stikke ned til Grønland politistasjon for å hente bikkja.
Halla, Stine! Stine CV. Må løpe ned og hente... Rekseren! Hvem av de er med den der... Rex? Hva er den? Har han på seg sånn der politivest på seg, please? Nei, han har jo ikke det. Ja, ja. Ok, kom igjen, Rex. La oss stikke til bilen. Hva var menyen da? F5? Ja. Da åpner det to ting da. Det liker jeg ikke. Enter vehicle. Da må jeg fjerne en ting fra F5. Og så bare X. Jo, den kan være svart, ikke sant? Man ville ha den sånn som den var. Får jeg ikke lov til det, eller? Bitch. Det er Shepard du har, eller? Det er ikke denne bicha fra i går. Men det var jo en Shepard. Ja, men få se på den bicha. Ok. What? Hm? Nei, du har ikke den bicha inne, du tror jeg. Nei, jeg tror ikke det, altså. Nei, ok, men da skjønner jeg. Ja, får legge inn den senere. Ja, den der hundebilen her er jævlig ding. Det er faen meg fin bil, ass. Bitch. Hmm? Hva var det da, Fredrik? Den du som er i bilen din nå er ikke noe... Nei... Det er det ikke. Ja, det var heller ikke husky. Men hva var det for noe? Det faen er GTA-bisje, sikkert. Det er GTA-bisje, ja. Favorittbisjene mine er egentlig en sånn husky. Jeg synes de er jævlig fine. Han må ha stjert bilen, eller? Det må være Simbis. Hei. Simba! Dere gir faen i å sove, dere. Sove? Sove? Hva er det for noe? Ja. Nei, Sondre sa dere har suttet der siden i går, nei, stokk. Ja, det stemmer det. Det stemmer. Stopp den jævla bilen din, du, din satans fitte. Oi. Ja, fuck det. Ja, jeg tar den. Åja, nå bare gikk den ut og løp, ja. Ja, samme det. Pizza. Jeg vil ha oppdrag, så da tar jeg heller det her. En security guard. Oi. Wow. Ok, jeg har Rex. Du har Rex, ja. Hvorfor? Bro, du legg fra deg det våpnet der.
Rex står med min side. Del kjerne. Jeg streamer. Du stream. Jeg har gjort det jeg også, siden jeg stakk i går. Nei, det har jeg ikke. Hvilken gruppe snakker dere i? Vi snakker på Discord. Håndvåpen, flere typer førekort og en liten pose metamfetamin. That's not good. That's not good at all. Og jeg har til og med tatt for dyremishandling. Du holder deg langt unna Rex. Du holder deg langt unna Rex, for å si det sånn. Ok, security guard. Hva har du å si? Hello, officer. The safety of patients and staff is our top priority. Our staff cannot get anything done in a violent environment. I suspect that they assaulted multiple members of staff. Also have been verbally abusive. Center has been willing to keep them here for that reason. Ja, jeg skjønner det. Oi. Du er tydeligvis kanskje på noe. Thanks. Og hun er full as fuck. Ok. Eller egentlig ikke as fuck da. Det var egentlig ikke så mye. Men hun er full. Det er greit. Får vi skrive rapport, holdt jeg på å si. Arrestrapport. Eiendom. Hun er... Ferdsel på andres eiendom. Og narkotikabesittelse for metamfetamin. Besittelse av ulovlig skytevåpen ved forbrytelse. Hun er... drapforsøk. Og på en offentlig tjenestemann. Du kødder ikke rundt i dag, hører jeg? Mm? Du kødder ikke i dag, hører jeg? Nei, i dag kødder jeg ikke. Sånn. Da har vi skrevet det. Passa. Fuck you, cabroncito. Da vil jeg si at denne ferdig. Ok, Rex. Nå setter jeg bilen igjen, du. Hva ble boten? Jeg tror ikke akkurat det ble bot. men vi kan sjekke hva dommen ble. For feilsel på andres eiendom så fikk hun 815 kroner i bot. Besittelse av metamfetamin fikk hun 4000 kroner i bot pluss 4 måneder i fengsel. Ulovlig besittelse av skytevåpen ved forbrytelse fikk hun 4000 kroner i bot og 2 år i fengsel. Drapsforsøk fikk jo 11 år i fengsel, og drapsforsøk på offentlig tjenestemann fikk jo også 11 års fengsel. Det er egentlig over... 11 pluss 11 pluss 2
år pluss 4 måneder i fengsel, det er litt for mye år i fengsel, det. Men hun kom til å sitte inne en stund. Om det er Marius større bakgrunnen? Ja da, det er Marius Bakke og Strømsøy. Tander. Skal du også spille litt Elisabeth App her, eller? Jeg? Ja, du. Ja. Gjett hva som kommer ut i natt, da. Hod. Ja, gjett hvem som skal spille det i natt, da. Jeg. Skal du? Du skal på jobb, du. Nei, jeg er syk. Du må sove, du. Du er syk, ja. Send inn en egenmelding. Ja. Nei, da, jeg må jobbe. Ja, men jeg har en liten trøstepremie til deg, holdt jeg på å si. Altså, jeg får jo spilt det før deg og sånt, ja. Så jeg kommer litt høyere opp i level, men jeg skal på jobb på fredag kveld. Og komme hjem sent på natta på lørdag. Klokka 3 eller noe sånt, ish. Så da får du sikkert tatt meg igjen. Ja, kanskje. Det vet jeg, Fredrik. Jeg tror Red Dead kommer på PC. Det vil jeg ha. Oi, nå er jeg robbery. Oi, jeg har faen ikke å snu en bil, jeg. Hvis jeg bare stopper noen og bare gir dem bot, så går det nok ikke gjennom dommen. Og da vil de si not guilty, og så slipper de å betale boten på en måte. Rett i autoværen. Åh, skudd avfyrt! Holy shit! Oi, oi, oi! Ah, faen, ass. Noen ganger, jeg må fjerne den ene greia. Kom igjen, vi må få stoppa de. Helikopteret er med de andre, hvertfall. Så det er jo bra, men jeg vil gjerne ha en utrykningsenhet som bistår meg på det her, altså. Hvor blir det av enhetene mine?
Hvorfor kan jeg ikke se bak meg? Jeg trenger backup, for faen! De er så jævla trege. Oi! Feil krasj. Han ene gir opp, hvertfall. Ok, de gir opp. Ta den andre som sitter i bilen, dere. Spiker meg etter. Ja, men nå har jeg tatt det, så det går bra. Han krasja. Får dere arrestert den andre fyren, eller? Ja, ok, bra. Ja, han er arrestert nå, så gutta. Er det noe byrå? Ja, det er en speedo-bil, skjønner du. Så noen ganger så... Vandrer feil. Altså, du er ferdig, du! Vi trenger ikke deg! Stopp! Faen, ass! Nei, jeg trykker ikke på... Åja. Ok, ja vel. Ok, nå er det bare kaos her. Jeg vil ende denne call-outen her, jeg. Nå er det bare kaos. Sånn. Bare kaos. Og du kan dra. Thanks. Híjole. Oi, oi, oi. Jeg må si at jeg er jævla sliten nå, egentlig, ass. Så jeg har litt lyst til å avslutte her. Nå har jeg holdt på i 2 timer og 15 minutter. Og nå er jeg sliten. Ja, ikke sant, Norwegian Gamers? Det var deilig å komme tilbake til LSB, det er ferdig igjen. Han blir lagt ut? Ja, jeg tenker nok det. Den gjør nok det. Vi fikk ikke brukt Rex så mye. Men han fikk seg en tur. Lykke til på jobben. Jo, takk for det, takk for det. Begynner ikke før egentlig morgennatt da. Natt til lørdag. Fredag kveld. Men i natt, så blir det MV. Bare MV, ass. Da er du så jævlig MV, da. Alene.
Chris Strømsøy, han sover. Han har pussy. Da da, jeg bare tullet. Oi. Oi. Så ja. Men tusen takk, folkens, for at dere så på. At dere som var her og har vært her så lenge, det er jo koselig og hyggelig. Vi får ta det igjen.